Velkommen til konsert med Every Child is a Prophet. Det rart å ikke ha dere her, men jeg håper at det mange som ser, fordi dette helt fantastisk for oss å få lov til å gjøre. Vi klar, og vi utrolig glad for at vi her på Olavsfestdagen. Jeg vil gjerne få lov til å introdusere bandet. Med meg på scenen så har jeg altså Knut Reisrud, Manar Al-Hashemi og Gjermund Silseth. Velkommen. Og så det sånn at vi skulle egentlig ha med oss to musikere til i dag. Hanin Ayub og Hussein Hajj, som begge to har viktige roller på denne plata, kunne jo da naturlig nok ikke være her i dag. Så vi har dem med oss på video, og vi gjør det beste vi kan ut av situasjonen som den Vi gleder oss til å framføre disse sangene for dere. Dette Every Child is a Prophet. In a tent without walls, every child is a prophet, is a subject, is you.
Every child is a prophet. Jeg kjenner at den titelen den betyr mye for meg, og for meg så betyr den det at et barn et barn, uansett hvor i verden vi befinner oss. Også de ungene som må vokse opp i telt i greske flyktningeleirer. Dette et prosjekt som startet i fjor. Det startet av Erik Hillestad, og Erik samlet sammen meg og Manar som sitter her, og så var vi i gang med å lage et prosjekt som skulle være et solidaritetsprosjekt med menneskene som sitter fast i leirene i Hellas. Men det skulle ikke bare være et solidaritetsprosjekt, det skulle være et solidaritetsprosjekt som skulle lages av syriske musikere, komponister og poeter som selv hadde vært nødt til å flykte. Og det det som gjør dette prosjektet så sterkt. Det Hussein Hajj som har komponert musikken. Det Adnan Alaouda som har skrevet teksten. Og i kveld så har vi også fått lov til å bruke de sterke bildene til fotograf Knut Bry ifra Moria, som selv har jobbet i lange perioder der som frivillig. Jeg tror veldig på at musikken, og kanskje sammen med bildene, også gjør at vi lettere kan føle litt på kroppen hva det vil si å leve på disse plassene. Hvordan det for foreldre å se ungene sine vokse opp der. Og jeg tror at viktigere enn noensinne så trenger vi disse sangene som forteller de egne historiene om det å være på flukt, og som formidler både det man forlater, og det man reiser til, og det at man aldri kommer fram. Yeah.
For wonder
Vi lever I en tid hvor grenser stenges, og da mener jeg ikke på grunn av korona. Grenser stenges I Europa for mennesker som på flykt. Ordene blir hardere, politikken blir tøffere, og det stadig vekk at det skjer gradvis dehumanisering av mennesker som på flykt. Vi trenger alle disse historien og tekstene og fortellingen som med på å kjempe imot denne dehumaniseringen. Fordi at menneskene som flykter, de har den menneskeligheten sin igjen. Det det de har. Det individer. Det kvinner, det menn, og det barn. Og noe av det som slår meg aller mest I møte med de menneskene som vi stenger ute, det hvor lik vi Det ingenting som skiller meg som mamma og mitt behov for å holde barnet mitt trygt fra en mamma I Moria som ikke trygg, som ikke kan sende ungene sine på skole, som ikke kan beskytte dem når det kaldt, og som ikke kan få lov til å gi dem den verdigheten og den menneskeligheten vi tar for gitt her hjemme for våre egne unger. Dette verdier som vi må forvalte. Og vi lever I en tid hvor vi faktisk må kjempe for dem. Og den siste sangen vi skal spille fra denne plata, den heter The Old Zorba. Jeg så glad I denne teksten fordi at jeg har sett disse eldre mennene. Jeg har sett dem I Palestina, jeg har sett dem I Hellas, jeg har sett dem I Libanon. Disse mennene som bærer tusen historier med seg som de skal fortelle videre. Thank you.
utrolig spesielt å stå I dette rommet og spille disse sangene, fordi at jeg tror at uansett hva du synger her inne, så vil det oppleves så mektig. Men jeg har en bønn som jeg har sunget mye, og som betyr enormt mye for meg. Det en tekst som skrevet av Sølve Ytterstad, som hun opprinnelig kalte for Fader vår mot år 2000. Det var ikke ment som en konkurranse til det fadervåret som vi alle kjenner, men mer et fadervår for den tida vi lever I. Og veldig ofte så det sånn jeg føler det, at vi kommet dit, at vi har stelt det sånn til for oss selv, at nå trenger vi faktisk litt hjelp. Og denne bønnen som beskriver den avmakten, den kanskje litt ekstra spesiell å gjøre her inne. Her fadervår. Hør, kjære du, som sitter med beste kort på handa. Du som ser ned på alle kraumene her på jord. Du som lar bølgene slå evinnelig mot stranda. Og som gir næring nok til mat på våre spor. De sier at navnet ditt skal vi holde. Og vi prøver vel, men auna I fattig sak. Vi så opptatt ut av ting vi handler billig. Og før vår neste tar vi sjelden I et tak. Vi vet at helt til slutt så lar du skje din vilje. Her og der oppe du kan være ganske Så har du gitt oss båt med åra og med tilje Og fullmakt til å styr vår egen livseilas
For ditt rike, du har hjemmel til jorda, og de er makta, jeg blir bare amatør. Allikevel, jeg ber deg merke disse ordene, det er i bønn om hjelp, jeg skulle ha skrevet. Da skal jeg få lov til å overlate både scenen og mikrofon til min venn Knut Reiersrud her borte. Han skal spille sin egen låt, Looking for Religion. Hva skal du bli? Alle
kan prate uten å ha noe å si. Alt det tomme, det snurrer i hodet mitt. Jeg vet ikke mye, men en ting klart. Du må stå for noe, ellers bøyer du for alt. Står du stødig på en mur av det du tror sant? Og du modig, så ser du alt. Oh, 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 oh. Gå imot, gå imot, stå imot. Oh, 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 oh. Ikke gjør som de andre gjør. Hva vil du ha? Hva skal du gi? Jeg vet om det rette, har det noe å si. Tenk om alle tenkte som du gjør. Jeg tror det er noe som alle kan se. Og hva lar du ligge? Hva skal du ta med? Hold linja og tro på det du gjør. Men står du stø? Vi har kommet helt til slutten av denne konserten her. Jeg har lyst til å si tusen takk til Olavsfest for at det ble festival i år, og at vi fikk muligheten til å gjøre dette. Det betyr mye for oss, og det betyr mye for oss at dere der hjemme ser på også. Jeg tror at kanskje den viktigste utfordringen vår nå, det at vi aktivt går ut og leter etter likhetene imellom oss, framfor å se alt det som skiller oss. Lytte til historie og dele våre egne historier. For jeg tror at nesten bestandig så vil vi finne ut at vi likere enn hva vi tror. For din väg, hon är mörk, full av frön.
Du vill farande barn, du vill farande barn, kom hem och kom hem, kom hem, kom hem ifrån synd och ifrån lust, ifrån sorg och ifrån skam. För han längtar så svårt och det.